Hei, og velkommen til Osteperler og mitt kjøkken. I dag skal vi snakke om brie, og I min verden så det da en ordentlig brie. I dag det Brie de Meaux, som da har sin opprinnelse fra nettopp byen med samme navn, som ligger litt nordøst for Paris. Det bare to brieoster som har geografisk opprinnelsesbetegnelse. Det Brie de Meaux, som vi har her I dag, og så det Brie de Meaux, som ligger litt lenger sør. Byen Meaux ligger litt lenger sør. Det en gammel ost, det her. Og akkurat hvor gammel det, vet ikke jeg. Men Brie de Meaux beskrevet I 999, så da ikke den her noe yngre. Det har ingen grunn til å tro. Så, og hvordan kunne man lage og på en måte få distribuert en ost som såpass mjuk I de tider? Og da det nok en lykke for brieprodusentene da, at de lå så nærme til Paris, fordi at da kunne de frakte osten på kjerre, okse og kjerre, tror jeg nok det var på den tid, inn til byen. Og der var det mer enn kjøpevillig publikum, enten det var noen vanlige parisere, eller det var hoffet. Så de hadde god avsetning på osten. Når det sagt, så Brie beskrevet I Chambéry I 1420. Chambéry ligger jo I Savoie, så det var et godt stykke unna på den tid. Og I 1648 så det skriftlige kilder om at osten var I London. Så nå det klart, det var nok litt sånn distribusjonsutfordringer da, fordi at det beskrevet at det var to måter å servere bry på. Antable, som sånn som vi serverer den, altså på bordet, på en tallerken, flatt. Og så var det ampo, som da når den var alt for rennende til å legges på en tallerken, da ble den servert I en krukke. Så litt utfordrende var det vel. Ellers så ble jo Brie de Meaux veldig kjent under Wienerkonferansen etter Napoleonskrigene. Da det gikk litt trått, I hvert fall så sier historien det, og den franske utsendingen Talleyrand fikk sendt Brie de Meaux fra Paris, som han da serverte på en stor middag, og de kåret Brie de Meaux til verdens beste ost, og alle var vel forlikte. Og så kan man jo lure på om det var det som gjorde at Frankrike kom rimelig bra ut av de forhandlingene, til tross for at de vel tapte krigen. Så, men Brie de Meaux jo også blitt kalt ostenes konge og kongenes ost. Nå ikke jeg helt alene om å ha den betegnelsen, det skal nå sies. Den osten her veldig greit tilgjengelig I Norge. Du kan få den på supermarkedet og du kan få den I ostespesialer. Så det ikke noe problem. Og den blir tilvirket fra heller store meieri til ned til gårdsmeieri. Så det som I supermarkedet nok sannsynligvis litt mer sånn industrielt. Men den må være tilvirket av rå kumelk. Så det ikke noen vei utenom. Så som dere kan se, så det veldig hvit skorpe på den her. Den har liksom ikke fått disse røde spettene som den normalt har, og det fordi den ganske fersk. Og det andre måten å se det på, at den har en lysere, litt fastere kjerne. Det her slik franskmennene gjerne vil ha den, mens vi nordmenn godt kan ha den litt modnere, og da har ikke den kjerne i midten. Men det noe så. Osten må modnes I minimum 4 viker. Av og til så blir den modnet lenger, og blir vel modnet opp mot 6-8 viker også I enkelte tilfeller. Og det jo en stor ost, et stort hjul, 6-37 cm I diameter og 3-3,5 cm høy. Og den skal da ha en vekt på mellom 2,5 og 3 kilo etter 4 vikers modning. Altså det da den, når den kan sendes ut fra lager, så skal man. Så kan du smake på den.
Smaker veldig godt. Jeg kan godt forstå at franskmennene foretrekker en sånn. Fordi den har en mye flottere syrlighet enn når den blir mer moden. Så fin melkesmak og fin syre. Det er nydelig smaken. Det er jo litt fastere, litt mer sånn smuldrette i munnen, siden den har den litt hardere kjerna. Og så er skorp og litt sprøere på en måte siden den er fersk. Den blir mjukne hvis den blir eldre. Så, men for all del, å spise skorp, det er ikke noe farlig det. Så det er mer enn greit. Så hva drikker vi til det her da? En rød burgunder. Kanskje kommunburgunder, slik at den ikke blir for heftig. Kan godt være litt sånn lett og fruktig, litt bær aroma i vin. Så alternativt en hvit burgunder, altså chardonnay. Og så er det jo en god ost da, så du kan godt drikke champagne til. Det er jo naboområdet, så ingen fare med det. Passer veldig godt, og gjerne en litt moden årgang champagne. Så prøv det. Velbekomme.